Hellas får en selvstendig visuell utvikling. Vi har vært opptatt av at den visuelle profilen skal gjenspeile hovedretningen ved jubileet, vårt valg av målgruppe, og vi håper at identiteten i seg selv vil bidra til å skape deltakelse og engasjement. Det blir spennende å dykke inn i dette, og at alle disse datene noen som du spesielt gleder deg til. Også for Moss, selvsagt. Hva hyggelig at Moss er? Jeg er mest kjent for pølse i Moss, egentlig.